I dag tok jeg ut denne artikkelen fra CNN og transkriberte den til norsk. Kjøtt uten slakt, her er alt du trenger å vite om laboratoriedyrket kjøtt. Snart vil amerikanere kunne prøve kylling som kommer direkte fra kyllingceller i stedet for, vel, en kylling. Onsdag ga USDA Upside Foods and Good Meat grønt lys til å begynne å produsere og selge deres laboratoriedyrkede, eller dyrkede, kyllingprodukter i USA. Ikke løp til supermarkedet ennå. Det kommer til å ta en stund før du kan kjøpe cellebasert kjøtt i butikkene, selv om du burde kunne smake på en restaurant tidligere. Her er alt du trenger å vite om laboratoriedyrket kjøtt. Hva er det? I et nøtteskall er laboratoriedyrket kjøtt, eller dyrket eller cellebasert kjøtt, kjøtt som er utviklet fra dyreceller og dyrket, ved hjelp av næringsstoffer som aminosyrer, i massive bioreaktorer. Dette skjer i et produksjonsanlegg som ligner mye på et bryggeri. Når du ser det for deg, ikke tenk på folk i hvite frakker og hårnett som titter gjennom mikroskoper inn i petriskåler, men i stedet folk i hvite frakker og hårnett som vandrer mellom gigantiske kar. Når kjøttet er klart, henter bedrifter det fra bioreaktorene og flytter det langs prosesseringslinjen. Good Meat-proteinet likner mye på en hakket kylling, sa Andrew Noyes, leder for global kommunikasjon og offentlige anliggender i Good Meat-morselskapet Eat Just. Hva er så bra med det? For det første betyr å dyrke kjøtt fra celler at folk kan spise kjøtt uten å måtte slakte dyr. Upside Foods forklarer at celler den samler fra et befruktet kyllingegg lagres i cellebanken og kan brukes i minst 10 år. Dyreceller kan komme fra dyrebiopsier eller til og med fjær, blant andre kilder, sa Noyes. Det er også miljøhensyn. Landbruk, spesielt dyrelandbruk, er ansvarlig for en betydelig mengde klimagassutslipp, som bidrar til klimaendringer. En overhaling av systemet kan lette byrden på planeten. For å lage dyrket kjøtt er behovene for energibruk høye, sa Bruce Friedrich, president og grunnlegger av Good Food Institute, en ideell gruppe som fremmer alternative proteiner. Likevel vil disse energibehovene bli oppveid av reduksjonen i bruk av land og vann og andre fordeler, sa han, og la til at fornybar energi er hvordan vi høster maksimal klimagevinst. Hvis kulturkjøtt produseres i stor skala, kan det også tilby en løsning for å mate verdens voksende befolkning. Er det vegetarianer? Nei. I motsetning til plantebasert kjøtt som produktene lager av Impossible Foods og Beyond Meat, BIN, bruker dyrket kjøtt dyreceller og anses derfor ikke som vegetarisk. Fordi dyrket kjøtt kommer fra celler, snarere enn dyr med tarm, er de ikke utsatt for den typen forurensninger som kan plage tradisjonelt høstet kjøtt, bemerket Friedrich. Det betyr at dyrket kjøtt skal være fritt for E. coli og salmonella, sa han. Kjøttspisere som er bekymret for slike risikoer, foretrekker kanskje dyrket kjøtt. Men spisegjester som prøver å redusere kjøttforbruket totalt, vil ikke finne en løsning her. Så smaker det som vanlig kjøtt? I utgangspunktet, ja. Det sier tidligere CNN-reporter Julia Horowitz, som prøvde en cellebasert kjøttbolle laget av Ivy Farm Technologies, et britisk selskap. Med hennes ord var kjøttbollen, litt tett og på den mindre siden, ikke akkurat den klassiske versjonen du ser for deg å smelte i munnen på en italiensk restaurant. Men, bemerket hun, det smakte som tradisjonelt kjøtt, og smaken var full og velsmakende. En Knett-reporter som prøvde Upside Foods, kultiverte kylling, sa at dette smaker faktisk som kylling. Andre som har prøvd Good Meat sin kultiverte kylling, som ble godkjent for salg i Singapore i 2020, hadde en lignende reaksjon. Hva er godkjent i USA? Onsdag godkjent USDA's Food Safety and Inspection Service SACNADIN til Upside Foods OG Good Meat OMN a grant of inspection. Disse typer søknader godkjennes etter en streng prosess som inkluderer vurdering av et FØMES matsikkerhetssystem, ifølge en FSIs talsperson. Den begynnende dyrkede kjøttindustrien er regulert av både USDA og FDA. I løpet av de siste månedene har byråene godkjent produktene trinn for trinn. I november utstedte FDA et «ingen spørsmål» brev til Upside Foods, og sa i hovedsak at det ikke hadde flere spørsmål om sikkerheten til produktet,
og anser det som trygt for konsum. Goodmeat fikk et lignende brev i mars. Så, i juni, fikk begge selskapene USDA-godkjenning for etikettene sine. Det betyr ikke at slusene nødvendigvis er åpnet for alle typer dyrket kjøtt. Vi må gå gjennom en annen reguleringsprosess for storfekjøtt, svinekjøtt eller andre typer animalsk protein, SA Noise, og la merke til at Goodmeat er i de tidlige stadiene av å utvikle kultivert storfekjøtt. Når kan jeg prøve det? Snart. Vel, snartis, og bare hvis du er i visse områder. Verken Upside Foods eller Goodmeat har gitt en dato for når produktene deres vil være tilgjengelige, men de har hver sin plan på plass for å få produkter ut til publikum, og Goodmeat sa onsdag at produksjonen startet umiddelbart. Goodmeat kunngjorde tidligere et samarbeid med kokk og restauratør José Andrés for å bringe varen til en restaurant i Washington, D.C., og jobber med teamet sitt på en lansering på China Chilcano. Etter hvert som produksjonen øker, kan Goodmeat vurdere å samarbeide med andre restauranter eller lansere i detaljhandelen. Men en supermarkedslansering er langt nede, sa Noyce. Upside Foods planlegger å introdusere produktet sitt på Bar Kren, en restaurant i San Francisco, men har ikke delt en lanseringsdato ennå. Salg på Bar Kren bør hjelpe Upside Foods med å lære mer om hvordan kokker og middagsgjester føler om produktet, sa en representant. Etter hvert planlegger selskapet å samarbeide med andre restauranter og gjøre produktene sine tilgjengelige i supermarkeder. For nå holder Upside Foods en konkurranse for å la nysgjerrige kunder være blant de første til å prøve produktet i USA. Hvor mye koster det å lage? Mye. Det kostet over $300,000 å utvikle den første laboratoriedyrkede burgeren, som ble servert for et tiår siden. Det britiske selskapet Ivy Farm sa i fjor at det kunne produsere et lignende produkt for mindre enn $50, rapporterte CNN tidligere. Det er en radikal forbedring, men det er fortsatt mye mer enn en tradisjonell burger koster, og forestill deg påslaget. Noyce delte ikke spesifikke tall, men bemerket at å komme til prisparitet for oss, fra et pris- og produksjonssynspunkt, er en stor utfordring. Han la til at selskapet har en vei for å komme dit. Det vil være dyrt å bygge ut fasilitetene som vil tillate stordriftsfordeler, bemerket Matthew Walker, administrerende direktør for mat og landbruk i S2G Ventures, et oppdragsdrevet privat kapitalkonsern. Utfordringen handler egentlig om å vise ikke bare kan du produsere produkter til en bestemt pris per pund som vil være velsmakende for en viss del av forbrukerbasen, men kan du demonstrere riktig avkastningsprofil på eiendeler, sa Walker. Selskaper vil også måtte bevise at de har en skalerbar, repeterbar modell, bemerket han. Hvor mye vil det koste for meg? Uklart, men det ser ut til at dette første tilbudet ikke vil være så dyrt, til tross for de høye produksjonskostnadene. Goodmeats kultiverte kylling vil bli priset til en liten premie eller sammenlignbar med andre kyllingprodukter på en José Andrés restaurant, sa Noyce. For å være tydelig, tjener selskapet ikke penger på disse salgene, vi tar et tap, sa Noyce. På dette stadiet ønsker vi å få det ut der. Vi vil at folk skal smake det, vi vil at folk skal oppleve det, vi vil at folk skal fortelle venner og familie om det. Til syvende og sist ønsker både Goodmeat og Upside Foods å selge produkter til forbrukere for samme pris som tradisjonell kylling, eller billigere. Upside Foods sa at de ikke avslører produksjonskostnadene, men bemerket at produktet vil bli solgt til en premie sammenlignet med tradisjonell kylling. CNNs Kristen Rogers bidro til denne rapporten.